Nærøysund kommune nærmer seg med stormskritt. Og nå setter vi i gang en viktig sak som skal bidra til samhold i den nye kommunen. Vi skal nemlig finne Nærøysund kommunes kommunevåpen. Og da trenger vi din hjelp. Vi inviterer nå alle kreative sjeler til å sende inn sitt forslag til kommunevåpen. Det vi trenger er et kommunevåpen som skal bidra til å samle den nye kommunen. Dette skal være et symbol på hele det store området som i dag utgjør en Nærøysund kommune. Rett og slett et symbol som alle som bor og jobber her kan være stolt av. Nærøy og Vikna har i dag hver sine flotte kommunevåpen. Hva som skal bli Nærøysunds nye kommunevåpen kan også du få være med og avgjøre. Nå starter vi en åpen konkurranse der alle sammen som har lyst til å bidra kan komme med sine forslag. La deg inspirere av natur, næringsliv, historie og folket som finnes her i den nye kommunen og utform et fint kommunevåpen. Regler for konkurransen finner på informasjonssida til Nærøysund kommune og på Facebook. Du har frist frem til 8. mars med å sende inn dine forslag, og husk, det vanker fine premier til de beste bidragene.